Men jeg er redo nå. Ja, jeg er god. Let's go! Da. Yes. Da sulfrer du først, og så jeg. Ok, masse flamme bak her. Jeg må sulfre. Passa. Den blir snipa. Ja, cluster snipe. Jeg kommer. Ta den. På meg. Ja. Så jeg må tokke. Ja. Han er nesten død. Han er så low. Kom her. Ja da. Oh.